Dette er Veieland, en liten øy i Tønsbergfjorden. Her bodde han det siste året av sitt liv, og her døde han en maidag i året 1976, dikteren og stridsmannen Jens Bjørneboe. Han ville starte på ny her nede. Han ville brenne sine broer. Til Veieland går nå forresten ingen broer. Ferja er eneste bindeledd med fastlandet. Og det passet ham godt. Han ville være i fred. Ville vekk fra biler og trafikkstøy. Vekk fra aviser og telefon og radio og fjernsyn. Til dette kom at han helt siden barndommen hadde følt seg som saltvannsgutt. For ham sto Veieland som et paradisisk sanatorium med luft, vind, saltvann og ekte fet kumelk, for å bruke Bjørneboes egne ord. Vi kom dit en dag på senvinteren 1976, som rimelig kunne være i disse traktene, bodde han i et digert gammelt hvalfangerhus, og emnet for hans neste roman lå snublende nær. Ja, du har fortalt meg at du akkurat nå holder på med en bok om hval og hvalfangst. Når du har valgt hvalfangst som tema, så er det selvfølgelig ikke bare for å skrive en underholdende roman. Du har et perspektiv på ja. Det du skriver om. Ja, det er ganske klart. Altså, for det første så er det skrevet alt for lite om det, og det som er skrevet er alt for søtladent og romantisk. Altså, jeg arbeider jo med andre ting som må gjøres ferdig først, men jeg har jo her nede fått høre, ja, også i Oslo, ting fra hvalfangst som er sånn som altså får håret til å reise seg på dem som enda har hår, altså. Du har hår selv? Ja, men de kan ikke reise seg mer, det. Etter hva jeg skjønner så har du selv aldri vært på hvalfangst. Og da går ut ifra at du kanskje benytter deg av den ekspertisen du møter omkring deg. Ja, selvfølgelig. Det finnes to forskjellige teorier om det som er meget morsomme. Det ene er brødrene Goncourt, som sier at man kan bare skrive ordentlig om det man ikke har opplevet. Og Hemingway sier at man kan bare skrive ordentlig om det man har opplevet. Og det morsomme er at begge har rett. Mm. Begge to har ikke helt rett. Bjørneboe trenger i alle fall ikke gå så langt for å finne folk som faktisk har opplevd det han selv søker kunnskap om. På brygga kan han for eksempel slå av en prat med handelsmannen Reidar Amundsen, som i mange år seilte som matros på en hvalbåt. Så det var jo ofte skytteren spurte oss, kan du se den i vannet? Ja. Og så skal jeg si det er en historie, det var en av de få gangene som jeg har bannet den. Det var på slutten av sesongen. Ja. Og jeg satt i tønnadasser, og vi hadde fått jag på en blåvart helt inn i iskanten. Ja. Og den kom på kloss hold. Jeg kan tenke meg en 15-20 meter. Det er galt. Da hadde vi ikke hatt vart på en ukes tid, kan jeg tro. Mm. Og skytteren dro av, naturligvis, og det var bare et lite... Ja, og trona var ødelagt, vet du. Ah. Kanonen hadde vært i seg ned. Mm. Så da måtte jeg si noe som ikke jeg skulle ha sagt. Men det gikk jo bra. Du har kommet i skade for å røpe at du er i ferd med en selvbiografi. Og etter hva du sier så kommer den til å starte slik. Mitt første selvmord fant sted da jeg var 13 år gammel. Mm. Hva ligger i sånt utsagn? Ja, det skjønner du deg selv. Ja, jeg vil gjerne ha det fortolket av deg. Det, men hvis man ikke skriver så tydelig at man må fortolke det selv. Ernst Jünger sier at den som kommenterer seg selv går under sitt nivå. Men jeg kan føye til at det er klart at når man, og det var et seriøst selvmord. Men det er en slump at jeg overlevde. Og det var ved hengning, og det var teknisk perfekt utført. Altså, jeg mistet bevisstheten i samme sekund. Løkken la seg om de store blodårene. Helt smertefritt og totalt. Altså, det som bødlene, de profesjonelle bødler, ikke får til, det klarte jeg som 13-åring helt perfekt. Det kan ha vært slump. Men det var ikke et vellykket selvmord? Nei, altså, jeg vet ikke. Enten løsnet knuten, eller så brakk greinen. Jeg våknet i gresset. Altså, jeg kjente bare så vidt at det strammet til. Og så våknet jeg i gresset. Og
Det er jo klart at en 13-åring går jo ikke hen og henger seg uten å ha en grunn til det, og jeg vil da anta at jeg allerede i den alder var plaget av en såkalt, altså en manisk depressiv sinnssykdom, og er det jo et grensetilfelle, helt sinnssyk er jeg jo ikke. Men altså at det depressive elementet har vært meget sterkt til stede allerede på det tidspunktet. Hvis vi nå skulle foregripe noe av den selvbiografien din, så kan vi jo minne om at du kom til verden i Kristiansand for omkring 56 år siden. Det var selve ulykkesåret i norsk shipping, det var da fraktene sank. Ikke på grunn av din fødsel, går ut fra? Jeg går ut fra at det var på grunn av min fødsel. Ja, vel. Ja. Nei, den sluttet. Norsk shippings blomstringsperiode var jo under krigen, da man tjente penger på begge parter. Så tjente man penger i 2-3 år, og så plutselig i 1920 datt traktene. Min far var skipsreder, og alle som heter Bjørnbo har mer eller mindre hatt noe med sjøen å gjøre. Jeg har bare vært litt grann ute. Jeg har vært akkurat, jeg har vært pentrigutt, og så har jeg vært ex-gutt, og så har jeg lempet litt køl. Ja, nå forteller myten at du som gutt ble utvist flere ganger fra skolen, og at du som 16-åring rømte til sjøss. Du var da et vannartet barn, for meg. Ja, altså, rømme og rømme, jeg vet ikke hva man skal kalle det, bare den gikk min vei. Og sørget for å bli borte. Ja. Og kom tilbake da min far var blitt så syk at det var klart at han kom til å dø. Hans siste ord er forresten, en gang har jeg tenkt for moros skyld å lage en samling som skulle hete gode dødsleiereplikker. Det siste ord han sa praktisk talt, det var en snill gutt Jens, men hva i all verden skal det bli av det? I første omgang så det ut til at det var maler han skulle bli. Han utdannet seg ved kunst- og håndverksskolen i Oslo, senere hos Isak Grünewald i Stockholm. Han deltok på Statens høstutstilling og hadde separatutstilling i fødebyen Kristiansand. For pengene han tjente, kjøpte han en skrivemaskin og slo seg gjennom som frilansjournalist og avistegner, inntil han fikk jobb som lærer ved Rudolf Steiner-skolen i Oslo, en privatskole bygd på frie pedagogiske prinsipper og med stor vekt på skapende innsats. De trengte en sløydlærer. Jeg har alltid vært aldri flink med fingeren, det vil jeg ikke si, men jeg har alltid klart å gjøre det som liksom skulle til, så jeg ble da sløydlærer. Du har vært sløydlærer for vedkommende som har laget det bord her også, ikke det? Nei da, det har jeg ikke vært. Jeg har bare gitt tegningen til det, så det er Truls Øra som har laget hele bordet. Men jeg har laget mange bord av den typen her. Men det er din konstruksjon? Ja, det er min konstruksjon. Ja vel, med Steiner-skolen? Ja, så en aften så satt jeg da. Det var da enda sånn rasjonering på fyringsolje. For det var forferdelig kaldt. Jeg satt alene på hjulen min, og så tenkte jeg at en sonett består av så og så mange linjer, og den og den rimsekvens. Nå skal jeg prøve å skrive en sonett. Og da morgenen kom, så hadde jeg sittet hele natten og var altså gjennomfrossen. Jeg hadde ikke lagt merke til at jeg forkjølet meg. Jeg var halvdød av forkjølelsen neste dag. Og så gikk jeg opp om André Bjerke, min fetter, og dagen efterpå sa du, jeg har skrevet noen sonetter, synes du de virker helt idiotiske? Og så sa André, la meg være alene litt, skal jeg gå og kikke på dem. Så kom han ut efterpå, så sa han, har du noe imot at jeg trykker det i bladet mitt? Ja, så jeg mener at det kan trykkes. Ja, selvfølgelig. Og så, like efterpå, det vil si så fortsatt jeg har skrevet sonetter. Og akkurat da jeg hadde tatt stillingen som hovedlærer ved Steiner-skolen, altså i alle fag, i fransk, tysk, engelsk, matematikk, historie, norsk og så videre, så fikk jeg beskjed om at min første diktsamling var antatt aller nådigst på Aschehoug.
Og det gikk jo svært bra med den. Det var jo den gangen stor sensasjon at en debutsamling ble trykt i 3 opplag samme høst. Og siden så var jo arbeidet ved Steinerskolen veldig hardt. Og vi tjente jo praktisk talt ingen penger på det. Du greide nå likevel å skrive i denne tiden som du altså var lærer på Steinerskolen, og den første prosaboken din, den kom i 1952. Den hadde titelen «Før hanen galer», og dreide seg om de medisinske eksperimentene som ble drevet i tyske konsentrasjonsleirer under krigen. Man kan vel kanskje i en større sammenheng si at boken dreide seg om den klassiske konflikten mellom moral og vitenskap. Ja, naturligvis. Den har jo også tilegnelsen, hvordan ordet lyder det, denne boken er tilegnet erindringen om de mennesker som var offer for den hjertets blindhet som lenge har preget moderne naturvitenskap, og det ble mange mennesker på universitetene skrekkelig sinte over. Men det var en ung mann i Norge som forsvarte meg, en helt ukjent ung litteraturstudent som het Brikt Jensen. Han rykte ut og forsvarte meg. Han er i dag min forlegger, ikke sant? Du skulle jo vekke ballade med nok så mange av bøkene dine etter hvert, og jeg tenker for eksempel på boken Jonas, hvor din avsky for autoritet og for maktmisbruk fikk et enda nærere innhold, tror jeg, for mange mennesker, enn den første boken fikk, fordi det var noe som angikk dem selv. Det ble jo et forferdelig rabalder da boken kom ut, og i dag er den jo, nå fikk jeg enda igjen beskjed om ikke et nytt opplag, men enda en ny utgave, ikke sant? Jeg orker snart ikke høre ordet Jonas mer i det hele tatt. Nå er den vel trykket, og så vil snart være trykket i 250 000 eksemplarer. Og hvis man regner at hvert eksemplar leses av 3 mennesker, det er vel omtrent det man regner med bøker, så er den altså lest i, ja. Nå er det 3 ganger. Ja, nærmere 1 million nordmenn har lest boken. For de som ikke har lest Jonas, så kan jeg bare minne opp at den handler om en ordblind liten skolegutt som blir omtrent kvernet i filler av den... Ja, altså for det første, hvis jeg hadde skrevet Jonas i dag, så hadde jeg skrevet den mye mer hårdhjent. Langt brutalere enn den utgaven som foreligger. Fordi jeg kjenner lærerstanden bedre nå og vet at det er visse yrker som suger bestemte personlighetstyper til seg. I det militære, i kirken, i skolevesen, ikke minst. Altså nettopp de mennesker som aldri burde ha med barn å gjøre, de har en fantastisk lyst til å bli lærere. Fordi de selv... Nei, jeg vil gjerne fortsette setningen. Fordi de selv har oppdaget at de er svake personligheter, og kommer det kort overfor andre voksne, så har de barn under seg. Og da kommer de til sin rett. Det er den moderne lærertype i dag, så hvis jeg skulle skrive Jonas om igjen, så ville den bli 2 ganger så hårdhent som første utgave. Det er vel en del av oss som har... Og jeg vet hva jeg snakker om, altså når jeg snakker om norsk skolevesen. Jo, men en del av oss har vel kanskje også truffet nok så mange skikkelig gode lærere i... Ja! Altså, jeg mener, også innen politietaten og fengselsetaten finner du førsteklasses fine mennesker. Og det finnes jo også alminnelig utdannede seminarister som fortsatte som autodidakter. Og til slutt i en moden alder faktisk blir meget kunnskapsrike menn og meget gode lærere. Det er ikke eksamen jeg legger vekt på. Når vi ansatte noen med Steinerskolen, så spurte vi jo aldri om eksamen. Vi spurte, kan du snekre? Er du glad i barn? Og så fikk vi se hvordan det gikk. Ja. I dag spør man etter et eksamenspapir, og hva betyr det? Jo, hvis jeg får lov å fullende en setning, så synes jeg nok at man støter på lovlig mange skurker og dåsemikler blant de lærerne du skildrer. Jonas, synes du ikke selv at du har kjørt kontrastene for hardt frem? Nei, jeg sa nettopp at hvis jeg skulle gjøre det om igjen, så ville jeg gjøre det hårdere.